Er ikke flott? Nei, nei, i hvert fall så dette veldig flott. Man føler seg jo alltid litt sånn ulekker i en sammen sånn gjeng. Veldig. Men sånn det. Vi tilbake på mandag, og vet dere hva? Da byr vi på Herborg Kråkvik, som musikalklar i Bergen. Og så skal vi ha en blogger. Ikke bare hvilken som helst blogger. Vi skal ha superbloggeren Camilla Pihl som kommer til oss. Og så skal vi også bli med Anne Nyrerød på familietrening i skogen. Med hennes to barn, mann og den irske setteren. Men du, det fredag. Ja. Kan vi danse litt mer? Can we dance some more? Og vi to også, synes jeg da. Okay. Okay.